To små zombier subbet hjem fra sin skole. Dødstrist i gymmen, sa zombie-Per til Ole. Alle i klassen min kan hoppe, løpe og hive. Det er så urettferdig, bare fordi de er i livet. Det ordner seg nok senere, sa Ole til sin venn. De er nok ganske raske, men du tar dem opp igjen. De løper og de hopper, de har ingen tid å miste. Men du kan bare spise hele gymlæreren som niste.